Og dette 1500 omdreininger, det en 9-12 mål, nesten alle på 2000. I alle fall 1800. Nei, ja, bare ta så lenge det er. Ja, bare opp og støtt. Som man lenger fremover nå. Ja. Jeg filmet i alle fall, og alt her var bra. Hva har du tenkt å gjøre nå? Skal jeg ta imot, eller hva det er? To mann og bord, ja. Ja, men nå holdt han og... Nå holdt han. Ja, jeg tror det. Det å finne den fine synkreiten som virker holde konstant av det. Det er ferdig som hopper. Ja, men ser vi fint den heldig som går på.
Jeg tror han fornøyde det var gøy. Spredda bara. Ja.